Hei. Selv tilgivelse. For et vakkert ord. Å tilgi seg selv. Altså, hvorfor skal vi tilgi oss selv? Har vi gjort noe galt? Vi har kanskje ikke det, men eller kanskje har vi det. Det selvtilgivelse går ut på er å forstå hvordan vi som mennesker har og er på en måte slaver av våre sinn, av tenkeboksen, av sinnet vårt. Å forstå hvordan vi lever i den energiske polariteten opp og ned, det er positiv-negativ polaritet, hvordan vi lever og slaver da i den polariteten, personligheten, som holder oss fast i det matrixet, i det sinnet, i det spillet, kan du si, om positiv-negativ følelse, emosjon, inni oss selv. Slik at når jeg tilgir meg selv, så setter jeg på en måte fri den energiknuten inni meg selv. Den knuten som er et vondt gammelt minne, for eksempel. Eller en tanke jeg hadde just nå, som ikke var støtte for livet. Eller at jeg bare går inn i en slags positiv energiflyt og tenker at det skal skje positive ting. Så glemmer jeg at det der er polaritet til det. So above, so below. At matematisk, så vet vi det at hvis jeg går inn i en positiv high, så får jeg også konsekvensen av negativ low, som en matematisk konsekvens. Så det er på en måte å lære seg selvtilgivelse, er å forstå sitt eget sinn, forstå sitt eget, de komponentene som jobber inni meg som menneske. Slik at hvis jeg skal forstå meg selv som menneske, så er jeg nødt til å gå en prosess med å tilgi meg selv. For å bli en mester i alt det som er i meg. Forstå mitt eget sinne, forstå hvordan sinnet har på en måte spilt meg. Altså sinnet er en slags boks da, for å si det sånn, av ren energi. Med ulike programmer. Også tett vevde og tunge, kan du si, programmer som styrer oss som menneske. Dette kan høres dramatisk ut, men se på verden rundt oss, hvordan verden er. Og det, altså, vi gjør jo ikke det som er best for livet. Vi har jo i mange hundrevis av, og tusenvis av år, og tidslinjer, ikke gjort det som gagner livet. Vi har gjort motsatt av det som gagner livet. Fordi vi er låst fast i tanker, i personligheter, i energier, innvendige energier, og så videre, og så videre. Og når jeg tilgir meg selv for en eller annen energiavhengighet som henger fast inni meg, i kroppen min, som en slags knute, når jeg tilgir de energiene, så klarer jeg å forstå det, og da ser jeg fri på en måte den knuten, når jeg tilgir det utgangspunktet i meg selv. Slik at, og du kan si, å tilgi meg selv er den ultimate gaven til meg selv, og på en måte stoppe dømming, klandring, depresjon, sinne, frykt, og så videre, og bli jevn med meg selv på en måte, og bli på en måte heilig med meg selv, forstå meg selv som menneske, og bli rettferdig med meg selv, få meg selv i balanse. I person for å bare leve i energi, online, tanker, bla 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 oppi her, så finner jeg fokus, stabilitet, i det fysiske, substans, kall det gjerne flesk om du vil, i meg selv, know thyself.
å finne stabilitet, trygghet og balanse i meg selv gjennom å lære meg å chille meg selv for å stoppe de energiavhengighetene som er som snubletråder i mitt daglige, sant vel? Snubletråder som vi vet er minner og emosjoner som holder oss fast i en låst, fast posisjon. Og når jeg tilgir meg selv, så setter jeg fri denne knuten og kan puste lettere og ikke bry meg om de energiske detaljene. For når jeg tilgir meg selv, så setter jeg fri de energiene og stopper den slavingen min fra de energiske snubletrådene. For det som jeg har vært. Bittelitt innblikk i selvtilgivelse. Test det ut. Spør meg hvis du har spørsmål. Tusen takk.